Håvard, hallo. Hvis dere ser denne vloggen, så betyr det at vi er død. Nei, det betyr det ikke. De sier jo av de alle kule filmene. Og så? Det betyr ikke at vi er død. Prøv å lage en kul intro, ok? Det funker jævlig dårlig. Ok, new take. Husk å klippe bort det her, ikke sant? Ja, ok. Det vi skal frem til. Hva faen skal vi frem til? Vi er redd. Ja. Jeg har angst. Hele skolen er tom. Deprimert. Ståle. Vi er glad i deg, Ståle. Folk er døde. Folk er borte. Ståle er deprimert. Men Håvard. Altså, liker det Sigrid er borte. Liker det den fremmede nede i kjelleren er borte. Karina forsvant. Og alt det som skjedde med oss på de rommene. Ja, altså, hvem var det som dro meg inn? Hvem var det som spilte på piano? Hvem var det som banket på det jævla... Du, Ståle... Snu på. Hva har jeg sagt? Du får ikke lov til å være deprimert. Så ja, vi bare håper at folk ser denne videoen og kommer og hjelper oss. Vi har jo prøvd å ringe, men det er jo ingen som tar telefonen. Nei. Ja. Det var ikke så... Hva var det? Drep meg nå. Stå der! Ok, vi sier oss ferdig der, ha det bra. Hvem var det som banket på døra? Hva faen er det egentlig som skjer? Det vil dere mest sannsynlig ikke få svar på i neste episode av Jul på Hylse!